Kjære alle sammen, velkommen til frokostmøte i regi av Ekstrastiftelsen. I dag skal det handle om sommerkroppen, og kan vi egentlig friskmelde sommerkroppen? Jeg vet ikke, men vi vet jo at det er nesten en hel industri som står bak idealet om sommerkroppen. Vi skal være brune, vi skal ha minimalt med altså fettprosenten skal være minimal, vi skal ha maksimalt med muskler. Og det er jo der vi er nå, i begynnelsen av sommeren. Alle skal kle av seg og dra på stranda, og mange har jobbet en hel sesong for å få dette her til å funke bra. Jeg tror at det er mange sykdomstegn ved akkurat det, for vi vet jo at Norge har en overrepresentasjon av hudkreft. Mange sliter med spiseforstyrrelser eller overvekt. Og vi vet også at noen får noen rusutløste, kanskje også psykoser eller, og psykiske lidelser av å bruke anabole steroider. Det var bare noen av mange av de fasettene som er rundt konseptet sommerkroppen, sånn som jeg har tenkt på det. Jeg er jo generalsekretær i Ekstrastiftelsen, og det er frivillighetens egen stiftelse. Bak stiftelsen så står 36 helseorganisasjoner i Norge. Bak de så står 1,2 millioner norske medlemskap. Så det er et stort oppdrag som vi har i denne stiftelsen, og vi i dag deler ut støtte til over 130 prosjekter for til sammen 60 millioner kroner. Og noen av de prosjektene handler om holdninger, kunnskap, og bidra til at vi får en sunnere helse for alle i Norge. Det var bare en liten intro, et lite bakteppe for det vi skal gjøre her i dag. Så med det så introduserer vel jeg Jan Ole, som skal lede oss gjennom dagen. Men velkommen til alle sammen. Jeg håper det blir en lærerik dag. Ja, jeg heter da Jan Ole. Jeg jobber også i Ekstrastiftelsen. Jeg er ledende fagsjef der. For noen år siden så var jeg med på å lage to TV-program om henholdsvis slanking og om supermat. Og en sentral del av researchen da, det var å gå gjennom litteraturen på hva som finnes på det norske markedet innenfor disse bransjene. Og det som slo meg, det var at alle selger produktet sitt som sunnhet, enten det er en slankekur eller det er noen produkter. Men som leser av disse bøkene, når man ser på dem, så er det ganske vanskelig, kanskje til og med umulig, å ikke sitte igjen med følelsen av at det egentlig handler om, det er hvilken kroppsform du har, hvordan du ser ut, og at du, selv om helt ganske uavhengig av utgangspunktet ditt, så har du et forbedringspotensial. Du er ikke helt så bra som du burde være. Det er i hvert fall inntrykket jeg satt igjen med. For disse bøkene, de er breddfulle av ganske uvanlige kropper, og så er det jo nesten ingen av de som selger disse produktene, de er jo ikke spesielt gjennomsnittlige i sin kroppsform de heller, enten de er muskelbunter som lever på alger og bønnespirer, eller det er radmagere seksbarnsmødre. Og så er det jo også sånn at de fraråder jo så å si ingen å bruke produktene sine. I hvert fall var det i de bøkene som jeg leste, så kom jeg aldri over noen som sa du trenger ikke å følge rådene mine hvis du er denne eller denne typen. Så dette er noe som gjelder for alle, uansett utgangspunkt. Som psykolog så bekymrer det meg litt, for vi vet veldig godt at måten vi vurderer informasjonen på, det er etter hvor tilgjengelig den er. Altså, informasjonen som er lett tilgjengelig for oss, den påvirker oss mye mer. Det er derfor vi er mer redde for terroranfall enn vi burde være, fordi det er så lett tilgjengelig for oss gjennom media. Og vi har også konstruert sånn at når vi eksponeres for alle disse kroppene gjennom sosiale og tradisjonelle medier, så oppfatter vi disse kroppene som mer vanlige enn det vi kanskje burde.
dette blir referanserammen vår, og det kanskje min personlige bekymring, at det kanskje ikke så veldig bra for oss. På den andre siden så vi kanskje, det kanskje sånn at vi overdrevet bekymret for dette også? Vi så skjøre at hvis vi eksponeres for noen kropper gjennom media, så går det gærent med oss? Og dessuten så det jo faktisk sånn at det en sammenheng mellom kroppsform og utseende og sunnhet. Det ikke et en-til-en-forhold, men det en sammenheng mellom kropp og sunnhet. Så kanskje det ikke så galt med litt kroppsfokus også? Og går det egentlig an å snakke om utfordringer med for eksempel overvekt og fedme uten at noen oppfatter det som et usunt kroppsfokus? Så vi står igjen da med to ganske store spørsmål. Det første det et problem? Og hvis det det, hva skal vi gjøre med det? Disse to spørsmålene, og antageligvis en hel haug beslektede andre spørsmål, det skal vi forhåpentligvis komme inn på i løpet av dagen, og jeg veldig glad for at ikke jeg skal besvare de spørsmålene. Til det så skal vi få opp et panel etterhvert, som skal få besvare det. Eller kanskje ikke besvare, men de skal kanskje belyse det litt for oss. Og før jeg skal introdusere de som skal snakke først, så kan jeg si at de av dere som har en såkalt smarttelefon og som bruker sosiale medier som Google Plus eller MySpace eller Underskog, så kan dere huske å bruke hashtaggen sommerkroppen eller sommerkroppen 2017 og tagge gjerne Ekstastiftelsen også. Så før vi begir oss ut på en diskusjon om disse temaene, så skal vi få opp to stykker som heter henholdsvis Kete Engen og Kristine Borgen Sundgott, som holder til ved Norges idrettshøyskole, som stipendiater der. Og de jobber med en intervensjonsstudie som kalles Sunn kroppsopplevelse, og den studien finansiert av Ekstrastiftelsen og Norske Kvinners Sanitetsforening. Det overordnede målet for det prosjektet å se på om det mulig å forebygge forstyrret spiseadferd og spiseforstyrrelser blant elever i videregående skole. Det skal vi få høre litt mer om nå før vi tar fatt på diskusjonen i plenum etterpå. Det går bra. Da mikrofonen på. Bra. Sånn, da vi nok på. Tusen takk for introduksjonen. Vi veldig glad for at vi får lov til å være her i dag og bli med å diskutere det her med sommerkroppen. Skal vi se. Da denne på. Der, ja. For det jo sånn at tema sommerkroppen, sosiale medier og fokuset på kropp en kjempestor og veldig viktig del av vårt doktorgradsarbeide og veldig viktig i vårt møte med norske ungdom i Oslo Akershus. Og så det jo sånn da at vi veldig fan selvfølgelig av at alle sammen, både barn, ungdom og voksne fysisk aktive, bevegelse, spiser smart og tar vare på kroppen sin. Det vi derimot ikke fullt så fornøyde med dette enorme fokuset på kropp i sosiale medier, på kroppens utseende og på det å oppnå en viss kropp. Og det særlig i form av sommerkroppen, som ofte da karakteriseres at man skal endre kroppens utseende, endre kroppssammensetning på veldig kort tid, og ofte ved hjelp av drastiske metoder. Og framstillingen av sommerkroppen, blant annet i sosiale medier og massemedier, ikke nødvendigvis forbundet med helse. Og det ser vi også når vi snakker med ungdom, at de utrolig slitne av å høre om hvordan kroppen skal se ut, av hashtag sommerkroppen, av andre kroppshashtag. De slitne, de ganske lei av å høre om det, men så ser vi også at det blir påvirket. Så for å innlede til vårt prosjekt, så kan vi jo se litt på hva kommer opp når vi søker på sommerkroppen. Og står jeg veien her nå? Skal vi se, kan gå bort her. Og hvis vi da søker på sommerkroppen 2017 eller sommerkroppen på Google eller Instagram, så får vi 100 000 treff. Så det et hett tema som mange opptatt av, og så inkluderer vi den engelske måten å skrive det på, så får vi opp i tillegg 2 millioner treff. Tar vi på de vitenskapelige brillene, så det ikke fullt så voldsomt. På Google Scholar så får vi 21 norske treff på sommerkroppen, og ingen på engelsk, så det tydelig at det
populistisk, ikke nødvendigvis så vitenskapelig. Og så har vi gjort litt research på okay, hvor mange innlegg er det egentlig vi har da, på sommerkroppen. Og så kan man se en ganske drastisk utvikling over tid, for at når Instagram ble lansert, så var det ganske labert, og så har det økt ganske drastisk fram til i dag. Og fra 2014 til 2015 så var det et kjempehopp med over dobling i antall innlegg, og antall profiler på Instagram økte ikke tilsvarende. Hvordan det ligger an i år er jo litt uvisst. Vi får se på slutten av året. Mm-hmm. Og det vi ser da typisk på disse bildene som kobles til denne hashtaggen, det er nettopp det at det er utseende av kroppen som har en betydning. Så klart har vi en liten variasjon, heldigvis, og vi ser jo at Ekstrastiftelsen har sneket seg inn i et par av disse bildene vi har funnet, og heldigvis med et annet motiv enn å fremme utseende. Og så ser vi det at det er ikke nødvendigvis bare sommerkroppen som er viktig. Det er generelt fokus på kropp. Og det vi ser, og det vi ser også i møte med de ungdommene som vi har med i prosjektet, er at det er en liten endring i de kroppsidealene som vises både i sosiale medier og i medier, men også som oppleves som viktige for ungdom. Før så var det et veldig stort fokus på at man skulle være veldig tynn. Men nå er fokuset mer på at man skal være selvfølgelig tynn, ha lav fettprosent, men man skal også være definert og ha en høy andel muskelmasse. Og etter at Instagram og sosiale medier har økt i vekst og økt i popularitet, så har det også dannet grunnlaget for et nytt forskningsfelt, eller utviklingen av et allerede eksisterende forskningsfelt, hvor man er nysgjerrig på om er det sånn at eksponering for veltrente, definerte og tilsynelatende sunne kropper, er det sånn at det er mer positivt enn det å hele tiden bli eksponert for at man skal være så veldig, veldig tynn? Er det noe mer skadelig, eller er det gunstig? Og de studiene som er gjort til nå, det er for så vidt ganske få ennå, men de viser at det å bli eksponert for en definert, veltrent kropp som man internaliserer, det er uheldig. Både når det kommer til forhold til egen kropp, til selvfølelse, men også i forhold til general mental helse. Så nei, det er ikke nødvendigvis noe bedre å ha fokus på at man skal være veldig trent, tilsynelatende veldig sunn og frisk, med en høy andel muskelmasse. Og det er jo nettopp det ekstreme fokuset det er snakk om. Når det behovet for å etterstrebe en ekstrem kropp blir så stort at man igangsetter litt ekstreme livsstiler for å nå målet, da vil det kunne føre til uhelse. Og man ser jo at det er rapportert at ungdom opplever et for stort press på veldig mange arenaer i livet om å presentere seg selv med perfeksjon. Og det gjelder også hvordan de presenterer kroppen sin, og hvordan de presenterer det livet de har. Og det er faktisk en ny stortingsrapport som etterspør intervensjoner i skolen nettopp for å øke livsmestringsstrategier hos ungdommen. Fordi de er nødt til å gjøre noe med dette presset, fordi det går utover helsa, det går også utover skolesituasjonen. Og vi har jo nå fått introdusert nettopp det at Kete og jeg har vært veldig heldige å få bevilget midler til våre stillinger, våre doktorgradsutdannelser, gjennom Ekstrastiftelsen og Norske Kvinners Sanitetsforening. De jobber ganske iherdig med å gjøre noe med dette kroppspresset og dette skjønnhetstyranniet, som man kaller det for. Og vi har derfor fått penger til å igangsette et veldig omfattende forskningsprosjekt som heter Sunn kroppsopplevelse. Og dette er en cluster-randomisert, skolebasert intervensjonsstudie. Og det ble jo nevnt at hensikten med dette forskningsprosjektet er å forebygge forstyrret spiseatferd hos videregående elever. Men det er også ønskelig å se om vi klarer å ha en akutt eller langtidseffekt når det kommer til å fremme positivt kroppsbilde og helserelatert livskvalitet. Og så ønsker vi å se om vi klarer å gjøre noe med livsstilsvanene til disse videregående elevene. Vi har forespurt 50 skoler i Oslo og Akershus, altså videregående skoler. Av de så var det 30 stykker som takket ja til å delta. Og det vi sitter igjen med da, helt til slutt, det er da 14 intervensjonsskoler og
16 kontrollskoler, cirka 2500 elever som vi har fått inkludert i prosjektet. Og denne intervensjonen, det interaktiv undervisning. Og vi møter elevene i klassene deres. Så vi har dratt rundt på alle disse skolene og hatt til sammen 113 workshops, som vi kaller det for. Vi møter elevene i 90 minutter av gangen, hvor vi da har diskusjoner, det gruppearbeid, det snakk 2-2, det snakk med oss og elevene. Og første gang vi møter disse elevene, så snakker vi om kroppsbildet. Hva egentlig kroppsbildet? Det mange overskrifter, men det greit å ha en innsikt i hva det egentlig handler om. Vi snakker om kroppsidealet. Hvorfor får det lov til å blomstre frem? Det så gunstig at vi idealiserer enkelte kroppstyper når vi naturlig har en enorm bredde av genetikk i menneskeheten? Vi snakker om konsekvensene av det å ha et stort ønske om å etterstrebe veldig ekstreme kroppstyper, eller ha et veldig stort fokus på kroppens utseende. Vi snakker om at ungdom faktisk med på vedlikeholdet av dette fokuset på kroppens utseende gjennom måten de kommuniserer på, ikke bare via sosiale medier, men hvordan de bruker kroppsspråket sitt, hva de snakker om, hvordan de snakker om seg selv. Så vi snakker om det man kaller for fat talk og body talk, eller kroppssnakk. Og så kommer vi også inn på hvordan vi faktisk kan styrke kroppsbildet. Så ungdommen diskuterer hva det de kan gjøre for at de selv kan føle seg bedre, og hva kan de gjøre for at de rundt også skal føle seg bedre med den kroppen de har. Andre gang vi møter ungdommen, så fokuset på sosiale medier. Og vi diskuterer at de nødt til å huske å ha et kritisk blikk på hvordan de bruker sosiale medier. Fordi sosiale medier har kommet for å bli, det ikke noe som forsvinner, og det utrolig mye flott vi kan få ut av sosiale medier. Det en grunn til at det har vedvart. Men de nødt til å huske at de selv kan bestemme hva slags budskap og holdninger som de eksponeres for. De velger hva de liker, hva de følger, hva de deler. Og det må de rett og slett huske på, at de sier at de kritiske, men de sier også at de glemmer det av og til å være bevisst på at det kanskje ting der ute som ikke bare gir de positive innflytelser. Og så snakker vi om sammenligning, at det naturlig, men det går faktisk an å bruke noen teknikker for å få noe positivt ut av sammenligning, og for de som opplever at sammenligning veldig energikrevende, så går det an å jobbe for å redusere sammenligning. Og så har vi teknikker for å øke selvfølelse. Og en av de tingene at vi har innført 4 om dagen. Man skal gi seg selv 4 komplimenter hver dag, og helst på personlige egenskaper fremfor det ytre. Og siste gang vi møter de, så snakker vi om livsstil. Og så det noen som tenker, det kan vi ikke snakke om, for da øker vi risikoen for ditt og datt. Men det veldig viktig å snakke med de om myter og sannheter rundt fysisk aktivitet og trening, myter om kosthold. Det en enorm informasjonsflom der ute som de blir forvirret av. Og det som det ble nevnt her i starten, den informasjonen som lettest tilgjengelig ofte den man tar til seg, og det ikke nødvendigvis den som stemmer overens med det vi har egentlig kunnskap om. Så vi snakker om hva som kan være lurt å fokusere på, rett og slett for å ha det bra i hverdagen når det kommer til å gi kroppen den trenger av bevegelse, hva for noe flott vi kan få ut av spesifikk trening, og så snakker vi om hva det som kan være lurt å tenke på for å ha et smart, jeg bruker ikke ordet sunt, men smart kosthold, for at de rett og slett skal ha en kropp som funker best mulig utifra de forutsetningene de har. Og vi slår ned på myter om kosttilskudd, om det å kutte ut spesifikke matvarer, kutte ut spesifikke matvaregrupper, og vi snakker mye om proteintilskudd, kreatintilskudd, og dette synes de veldig spennende. Det er noen som har rukket opp hånden og sagt at i fjor så begynte jeg å trene på treningssenter, og da var det sånn at vi dro hjem til en av de andre gutta, lagde oss shaker, og jeg trodde faktisk ikke at apparatene på treningssenteret funket hvis jeg ikke hadde tatt tilskudd. Og så tenkte jeg at det hørtes litt sånn
ekstremt ut, men det fortalte denne gutten, det kom fra hjertet hans. Han ble overrasket når vi fortalte at tilskudd, det trenger du faktisk ikke hvis du klarer å spise smart. Så det fokus på fremming av kroppens funksjon i stedet for kroppens estetikk, som hovedfokuset som vi på en måte vil at de skal ta med seg videre. Så vi jo fullt klar over at det mange som nysgjerrig på hva vi finner. Og så det jo nettopp det at vi ikke ferdig med prosjektet ennå. Vi har ferdig intervensjonen, vi har noen resultater fra den første spørreundersøkelsen vi gjorde, før vi startet prosjektet. Det viktig at man tar dette med en klype salt, fordi at analysen ikke ferdig, og det bare en liten sniktitt og en liten smakebit. Men det vi finner da, det at det en lav andel av elevene som kan karakteriseres ved å ha et positivt kroppsbilde. I tillegg så det en høy andel, en alt for høy andel, som blir klassifisert med det vi kan kalle for forstyrret spiseatferd. Viktig å tenke at det ikke det samme som en spiseforstyrrelse, det ganske viktige forskjeller mellom de to, men det ikke noe, det ikke noe lovende funn. Og en høy andel kan karakteriseres med å ha en akseptabel helserelatert livskvalitet, og det positivt. Når det gjelder bruk av kosttilskudd, så ble vi litt overrasket. Det en ganske høy andel som rapporterer å bruke kosttilskudd, og da snakker vi om proteintilskudd, kreatintilskudd eller typer sånne slankeprodukter. Og vi kan også se at det kan tenkes at bruken av sånne typer tilskudd relatert eller assosiert med forstyrret spiseatferd. I tillegg så ser vi en assosiasjon, eller en mulig assosiasjon, mellom hva man velger å bruke tid på, eller i hvilken grad man velger å bruke tid på innhold om kropp, utseende og kosthold, og forstyrret spiseatferd. Vi kan også se at det en assosiasjon mellom hvordan man velger å presentere seg, og hvor viktig man synes det å presentere seg selv på en mest mulig ideell eller perfekt måte på sosiale medier, og forstyrret spiseatferd. Så det kommer mer, men da har dere en liten smakebit av hva vi finner, og det utrolig, utrolig spennende. Så med det så vil vi bare si tusen takk til Ekstra Stiftelsen og Norske Kvinners Sanitetsforening for at vi får lov til å ta den doktorgraden og gjøre et så utrolig viktig arbeid. Takk. Takk for det. Da kan dere kan egentlig bli sittende her, så skal vi få opp resten av panelet. Det bare å stige på, så skal jeg introdusere dere. Først opp her har vi Kari Løvendal Mogstad. Hun fastlege og forfatter av boka Kroppsklemma med undertittelen Hvordan være trygge og gode voksne i et kroppsfiksert samfunn. Og der antyder du kanskje mer enn antyder også at unge, selv om de tilsynelatende likestilte og fri i dag, så har de forbilder som kanskje ikke står helt for de verdiene. Så skal vi få opp Helle Bornstein. Hun forfatter og livsstilsveileder og driver firma Smart Trening. Så vi kan kanskje si at du har, litt avhengig av hvordan man tolker det, så har du i hvert fall kroppsfokus som en del av din bransje. Hun har hatt en treningsspalte i VG i 3 år, og ble i 2015 kjent for en krangel med blant annet Ingrid Kristiansen om man skulle spise banan eller ikke. I tillegg så har vi med oss Adrian Lorentzson. Han kommunikasjonssjef i Mental Helse Ungdom, som nettopp har blitt en av Ekstra Stiftelsens medlemsorganisasjoner. Og han var den aller første til å poste bildet i vår kampanje i sosiale medier, med hashtaggen sommerkroppen. Noen fikk kanskje også med seg at han var en kritisk røst i vinter mot kjendisers åpenhet om psykisk helse. Det overrasket kanskje noen, så kanskje overrasker du litt i dag også. Adrian, hva tenker du om, hvis du skal si noen ord om det temaet vi har på tapet i dag, hva vil du si da? Nei, at det fryktelig relevant. Først kan jeg jo bare si til det med kjendisers åpenhet, jeg er ikke kategorisk mot åpenhet, men det noe med, dere kan lese kronikken. Nei, jeg tenker at dette temaet ganske viktig for mange, og for veldig mange så det en vesentlig komponent i opplevd dårlig psykisk helse, og at det noe vi må adressere. Samtidig så tenker jeg at
når vi hver gang jeg ser denne diskusjonen, så har den tendens til å få en sånn veldig motpol. At reaksjonen til overdrevent kroppsfokus blir overdreven kroppspositivisme. Og jeg synes det uheldig. Fordi det ikke sunt å være tjukk. Og det ikke sunt å ha overdrevent fokus på kroppen heller. Og det kanskje to former for usunnhet. Som vi klarer liksom cut the crap og se på hva det som viktig for folk. Så at jeg har ikke lyst til å, selv om jeg tar av meg alle klærne og viser meg frem, så har jeg ikke lyst til at på en måte folk skal tenke yes, sånn skal jeg bli. Fordi det ikke sunt å være sånn som jeg men jeg tenker at det går an å ikke skamme seg over kroppen sin samtidig som man prøver å gjøre noe med det. Og så tror jeg heller ikke, selv om jeg har tatt av meg klærne, at det å ta av seg klærne faktisk hjelper. Men av en eller annen bizarre grunn så selger det. Om du ser ut som Jon Carew eller som meg, så får jeg det er ingenting av det jeg legger ut på sosiale medier som får så drøyt bra med likes og delinger som når jeg står i blanke messingen med å vise fram Ole Brumm-tatoveringen min liksom. Så det for meg så blir det sånn en kognitiv dissonans når jeg prøver å på en måte formidle at vi må prøve å flytte fokuset fra kropp til noe annet. Fordi det ikke sånn at folk kroppen sin. Og jeg har en snikende følelse, nå ikke jeg kvinne, så jeg kan ikke snakke for kvinner, men jeg har en snikende følelse at det lettere for meg som mann å rive av meg alle klærne og bare stå der, enn det for kvinner. Og jeg først og fremst egentlig drittlei at vi kroppene våre. Fordi jeg mest det jeg mest interessert når jeg møter et menneske hva det som mellom øra. Personlighet, interesser, intelligens. Det det som liksom gjør at jeg lar meg interessere av et menneske. Om de har definerte magemuskler eller ikke, jeg kunne ikke brydd meg noe mindre om det. Helle, du har jo kropp litt som businessen din. Som både er livsstilsveileder, men også som treningsveileder. Hva tenker du om dette temaet? Nei, altså, jeg må begynne med å si meg ganske enig med Adrian. Vi da mer enn, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg må si det ordet. Jeg skal prøve å begrense det mest mulig, for jeg har hørt ordet kropp så mange ganger i dag, at det helt sånn, vi da mer enn det. Og det jeg veileder i trening, kosthold og livsstil. Men personlig så kan jeg si at jeg veldig glad i kroppen min. Jeg veldig stolt av den. Og mye av grunnen til det fordi jeg kan bevege den. Fordi jeg ikke har noen plager, og fordi jeg har bært frem to barn. Så for meg så det nesten litt surrealistisk å sitte her og høre om kropp viktig. Det det. Og det en sammenheng, som du selv sier, mellom kropp og helse. Men når det sagt, så opplever jeg at de jeg møter, de kommer til meg fordi de vil ha det bedre med seg selv. Og en del av det å ta vare på seg selv, kroppen sin. Men det trening, kosthold og livsstil som jeg opptatt av, og ikke sixpack, for å si det sånn. Jeg tror det mange her som veldig opptatt av det. Så. Kari, du har skrevet, nå må vi si ordet igjen da, dessverre, for du har skrevet denne boka som heter Kroppsklemma. Du mener at de forbildene som man har i dag kanskje ikke helt så veldig sunne for dagens ungdom. Stemmer det? Ja, det stemmer jo det. Hvem forbilder, ikke sant? For du sier jo at det hvordan man har det, og kropp mer enn altså, mer enn bare det vi ser. Men det jo nettopp det så mange som har behov for å legge ut denne kroppen sin, og vise den frem, som gjør at ungdommer, barn, så fort de får en mobiltelefon, så blir de på en måte bombardert med disse kroppene fra morgen til kveld, som gjør at det har vært kjempestor overgang bare de siste årene etter at sosiale medier kom. Jeg føler at det blir fortalt hvordan man skal se ut, hva man skal tenke. Og i boka mi så det jo på en måte rettet mot foreldre, for jeg kikker jo litt mot meg selv, mot oss andre foreldre også. Altså de nære forbildene. Altså Kardashian en ting, men forskning viser jo også at det de nærere forbildene
eller rollemodellene som de verste til å påvirke barn og ungdommen. Så vi må ta et oppgjør med oss selv, hvordan vi har det selv med både kroppen vår og oss selv, og hvordan vi snakker om kropp og det her. Fordi min påstand, og ikke bare påstand, men faktum jo at mange av oss foreldre driver også med denne nedsnakkingen av egen kropp, fokuset på ting som gjør at nettopp kropp og utseende og muskler blir, og matregimer blir veldig viktig da. Alt for viktig. Dere har jo fått introdusere dere litt, så jeg tenker at nå skal vi ha det litt mer åpent. Et spørsmål som dere alle kan for så vidt svare på, det lar det seg gjøre å ta kontroll over akkurat det du beskriver der? Kan vi, jeg er far til to døtre, og mitt inntrykk er kanskje at det er veldig, veldig lite jeg kan gjøre i det store og hele, med tanke på alt det de møter av informasjon i all den tiden de ikke er sammen med meg. Kan vi demme opp for det? Dere har jo et prosjekt på gang som hvor dere prøver å systematisere det og demme opp for det. Hva tror dere at det lar seg gjøre? Jeg tror at det er veldig viktig at de som på en måte må gjøre noe med det, er de som opplever dette stress og presset selv. Det er de som har kontroll på hva de faktisk velger å eksponere seg for. Vi har en tendens til å skylde på sosiale medier, og det er jo ofte der mye presenteres, men man er også nødt til å ta noen valg selv for hva man velger å eksponere seg for. Men da er det viktig at de opplever at de rundt også synes det er viktig å ta det valget i forhold til hva de skal velge og akseptere at få lov til å presenteres videre. De er nødt til selv å jobbe faktisk ganske hardt for å ikke følge enkelte profiler som de opplever at de etterkant, når de har scrollet nedover den profilen, så sitter de igjen med dårlig følelse. De er nødt til å øve seg på å ikke lenger følge sånne type profiler. De er nødt til å øve seg på å ikke snakke ned om seg selv. Og de er nødt til å øve seg på å kunne si ifra hvis det er samtaler som i for stor grad går på det estetiske rundt det å spise og trene. For det er naturlig for oss å snakke om kropp. Det er naturlig for oss å snakke om mat og trening, fordi det er et enormt stort fokus. Så det som er fokuset til de rundt, det blir veldig fort vårt eget fokus. Og det er ikke på en måte gjort sånn. Det er jo som vi sier til ungdommen, at det er ikke sånn at når vi har snakket med de i 1,5 time, så kommer de til å slutte å snakke om kropp. Det er faktisk øvelser som de må ta med seg videre. Og for de som har vært i terapi, eller som har utviklet personlige egenskaper, de vet at det kommer ikke over natten. Det er faktisk noe man må trene på, og trene ganske mye på. Man må være bevisst på hva man velger i løpet av dagen. Helle, du var raskt oppe med hånda deg. Ja, du spurte oss hva du kunne gjøre. Og det jeg tenker er at vi kan begynne å snakke om noe annet enn kropp. Så for deg som far, og som meg som mor, jeg vil også, som Adrian sa det med, at jeg tror det er en forskjell mellom kvinner og menn. Jeg tror menn gir litt mer F, samtidig som det er nok mange faktorer til at kvinner er mer utsatt. Men det du som far kan jo bygge opp om døtrene dine i forhold til å applaudere dem for den de er som menneske, som hvor snille de er, eller hva de mestrer, hva de får til. Og igjen, barn er utsatte. De kan ikke ta ansvaret selv. Så i forhold til barn så er det jo vi som foreldre. Og da er det å bygge opp personen. Igjen, få fokuset bort fra. Altså, det må være en motvekt. Vi kan ikke drive og snakke om denne kroppen. Hvis ikke, det er jo det å ta vare på seg selv, er det jeg sier til sønnen min på 6 år. Mamma lærer deg å ta vare på deg selv, sånn at du kan ta dine valg. Sånn at du, og det innebærer å få kunne svare for seg i skolegården, gjøre leksene sine, pusse tenner, spise mat og være i aktivitet, hele pakka. Så jeg tenker at ja, vi skal være bevisst på den negative presset som er der ute, men vi må jo skape en motvekt. Jeg vet ikke om det å sitte og prate om kropp hele tiden vil gjøre det noe bedre. Da er det jo bra at vi gjør det i dag, da.
Kari, hadde du ristet på hodet da jeg kom med kommentaren? Nei, jeg ristet ikke på hodet, tror jeg. Men nei, det går på litt samme ting. Vi får snakke om selvbildet her. Ja, altså at det viktig å bygge opp et godt selvbilde, og ha et godt selvbilde. Men det vi, det primært vi foreldre som med å bygge opp det selvbildet hos barna våre. Og fordi at det har et bra selvbilde vil gjøre at du mer rustet da, når den her eksplosjonen eller den her bombardementet kommer. Og det gjør man jo nettopp å anerkjenne, altså at personen anerkjenner seg selv i forhold til den den med sine individuelle kvaliteter og nær sagt gode og dårlige sider, også kroppslige ulikheter og sånne ting. Men klart, jeg tror mange opplever en forvirring da. Jeg blir også litt forvirret når jeg sitter her, for jeg tenker det du sa i forhold til alle de bøker når du går på en bokhandel nå, så er det 1000 kokebøker med det borte så nisjebøker da. Så jeg tror mange barn opplever denne forvirringen med at vi forteller dem det her, at de skal liksom være seg selv og sånn. Men så sitter vi samtidig og kikker i den kokeboka hvor mye spinat eller hvor lite karbo. Hver dag er mange som opplever det her. At foreldre er så opptatt av det, eller hvor mange... Altså det den her underliggende praten. Så jeg tror vi voksne er nødt til å ta et oppgjør med hva er det vi tillegger verdi? Og hva er det mye doble signaler her og sånne ting? For det tror jeg mange lever i da. Av barn og ungdom. Og den her foryngelsesindustrien, som gjør at det ikke skal være lov til å vises at du har levd, for eksempel, hvordan signaler det til jenter som vokser opp? Så, nei, det er komplekst, men jeg tenker det er mye forvirrende signaler, så jeg tror det er mange fine ord om selvbildet, men det er ikke så lett å bygge opp det, hvis det er mange andre signaler som kommer inn. Mm. Adrian? Ja, jeg tror foreldre har spillet en utrolig viktig rolle. Så jeg har vokst opp i et hjem der kropp har vært fryktelig lite fokus. Skulle kanskje vært mer, tydeligvis. Men broren min hadde jo en fryktelig bra kropp, så det, jeg tror ikke det, kanskje det hadde så mye med saken å gjøre når jeg tenker meg. Men mentalers ungdom har jo mange, mange år snakket om psykisk helse som fag på skolen. Og en vesentlig del av det handler jo om for eksempel kritisk tenkning. Jeg har jo snakket i mange år om at vi burde ha fått installert et bullshit-filter, ikke sant? At vi skal kunne bare se på informasjonen og tenke, ja, det var jo dritteit, så da tenker jeg ikke mer på det, liksom. Og gå videre derfra, så må vi huske på at når det gjelder sosiale medier, så er det vi som er sosiale medier. Uten oss så er Facebook bare et tomt hull på et domene som heter facebook.com, tilsvarende med Instagram. Uten oss, ingen Instagram. Og da er det faktisk sånn at selv om jeg som et enkelt menneske ikke har noen påvirkning på hvordan Facebook og Instagram, innholdet der, hva det er for noe, så er det sånn at hvis mange nok begynner å gjøre det, så kan vi få til endringer. Men igjen, da handler det på en måte å snakke om og mer enn kropp, og jeg tror liksom vi bommer litt hvis vi sier at vi skal fjerne kroppsfokuset ved å fokusere veldig mye mer på kropp. Og jeg husker for noen år siden så hadde jeg holdt et foredrag på en videregående skole i Vestfold. Og så satt jeg og pratet med en av lærerne der da han kjørte meg tilbake til toget. Og han liksom snakket om at han hadde vært liksom han var gammel raddis og hadde vært med i kvinnekampdemonstrasjoner og sånn på 70-tallet og alt mulig sånn. Og så kom vi inn på det her med forskjellen på kvinner og menn, så sa jeg bare at jeg synes det er ganske interessant at fortsatt i dag så er det sånn at når små gutter får ros, så får de ros for ting de har gjort, så flink du er, eller egenskaper, sånn type, nå var du tøff, sånn type ting. Mens små jenter, de får ros for, ja, nå var du kjempesøt. Og så ble denne gammel radisen helt stille. Og etter et minutt med sånn liksom klein stillhet, pinlig stillhet tar 4 sekunder før den blir pinlig, by the way. Det er ikke så lang tid. Så sa han, det gjør jeg med barnebarna mine. Og det må jeg slutte med. Så jeg tror det handler om at det handler også om bevisstgjøring, og det handler, sånn som ble sagt her, at vi hele tiden må holde oss, være liksom bevisst på hva som skjer med oss, og hva vår adferd gjør med andre. Og så tenker jeg altså at jeg hadde aldri trodd jeg skulle ta opp det her i denne sammenhengen, men plutselig så ble det relevant. Jeg har en YouTube-kanal som heter Tjukken på kjøkkenet, som er bare bajaseri og fjas og lage mat og drikke øl, liksom. Men kjernen i det er at kompisen min og jeg som lager det der, jeg på en måte liker å lage mat.
Og fokuset der, knyttet til mat, er ikke kropp, åpenbart. Selv om vi tar oss på overkroppen innimellom når jeg tenker på ham. Men fokuset der er matglede. Fokuset der er hvordan kan vi lage dette enda bedre? Hvordan kan vi lage verdens beste burger, liksom? Og jeg tenker at hvis man har fokus på mat, men på gleden rundt det å oppdage nye smaker, oppdage nye måter å gjøre ting på, alle de tingene der, så tror jeg man kan oppdage måter og liksom hvordan man får ting til å smake godt. Og så kan man være litt bevisst på at man kan velge enkelte ting som ikke er kjempeusunt. Men da har du mer fokus på at det skal smake godt og ikke være usunt, framfor at det skal være først og fremst kjempesunt. Jeg tror det er en mye sunnere måte å liksom angripe dette kroppsfokuset på. Og så synes jeg også at Trine Eilertsen i Aftenposten hadde et godt poeng, da hun liksom synes at denne Post-it-grillian var en tullekampanje. Jeg skal ikke nødvendigvis si at jeg er 100% enig, men hun hadde et godt poeng. Og det var at hun mente at nå reduserer vi atter en gang kvinner til bare kropp. Og akkurat det er helt enig med henne, at vi må liksom prøve å komme vekk fra det. Kristine, du hadde hånda oppe, men du kan kanskje kommentere på det også. Ja, jeg tenker at dette med å sette opp postitlapper hvor du har utsagn om kvaliteter som ikke nødvendigvis omhandler utseende og kropp, det tror jeg kan ha en positiv innvirkning på de som trenger å få ordene mot seg, og huske på at det går an å faktisk si noe hyggelig om seg selv regelmessig. Og det er også noe man må øve på. Det er jo en av oppgavene vi har hatt med disse videregående elevene, og de synes det er utrolig ubehagelig å skulle si noe positivt om seg selv. Det er å gå mot janteloven, altså, og skulle si at en selv er bra. De rødmer, og det blir kleint, og det er så klart noen som hopper opp på bordet og sier 20 ting om seg selv, som er fantastisk, men det er ikke majoriteten. Men angående dette med foreldre, jeg tror at foreldre, lærere, søsken, trenere, de som omgås barn og unge, og ungdom selv, er nødt til å kanskje være litt mer reflektert over hvordan en selv kommuniserer. Fordi det er så mye av den kommunikasjonen vi gjør som vi ikke er bevisst på selv. Og det har jo også vi lagt merke til, at etter at vi igangsatte denne intervensjonen og faktisk hadde fokus på hva er det vi kommuniserer og hvordan kommuniserer vi det, så har vi også blitt litt dyktigere på å kommunisere litt smartere. Det er tydelig på at hvis man driter seg, så får man høre det. Ja. Ja. Så hva er det vi faktisk fokuserer på, ikke sant? Når vi faktisk lager mat, når vi skal lage noe hyggelig? Hvorfor må vi kommentere at det er så innmari sunt? Det er av og til jeg har fryktelig lyst til å si at her er det mange næringsstoffer. Fordi jeg synes at det er interessant. Men det er ikke alle som har interesse eller behov for å høre om det. Det samme gjelder fysisk aktivitet, trening. Det går jo an å fokusere på noe annet enn hvor mange kalorier man forbrenner på den Zumba-teamen eller styrketreningsteamen. Det er faktisk ufattelig mange gode resultater man kan få av det å være i bevegelse, som ikke nødvendigvis har med kroppssammensetning og utseende å gjøre, som man kan fokusere på. Så hvordan man kommenterer andre, hvordan man kommenterer seg selv, hvilke fokus man har i de samtalene, det er kjempeviktig å faktisk reflektere litt rundt. For at vi er ikke bevisst nok på det selv. Så jeg tenker, du lurer på hva du skal gjøre som foreldre. Kanskje ta en dag da, hvor du reflekterer litt rundt hva slags type samtaler, ord du bruker, og se, er det faktisk noe til med jeg som... Du har kanskje god kommunikasjonsevne med barna dine, men det kan hende at de også som tror at vi ikke snakker så mye om kropp, faktisk gjør det. Og igjen, ja, man trenger ikke bare å kutte dette med kropp og utseende, men kanskje prøve å redusere bruken av ordet kropp, da. Trine Eilertsens poeng var jo at, litt sånn som Helle også sier, at når vi liksom snakker om kropp hele tiden, så er det vi sitter igjen med er kropp, er veldig viktig. Og det ser man også hvis man forteller folk at du trenger ikke være redd for bilulykker, så blir de mer redde for bilulykker, fordi det eneste de hører er bilulykker. Så hvis vi sier du trenger ikke bekymre deg for kroppen din, så er det noen som er bekymret for det, blant annet Trine Eilertsen, at vi blir enda mer fokusert på denne kroppen. Så hennes poeng var vel at hvorfor kan vi ikke snakke om andre kvaliteter i stedet for? Hvorfor ikke mer om hjernekapasitet og intellektuelle sysler, og bare
få bort dette fokuset fra dette I det store hele. Jeg vet ikke, Kete, om du har noe innspill på det. Jeg ser deg litt dårlig bak der. Så, ja. Det jo veldig lett å si at man skal snakke mindre om kropp. Og så det sånn at man har jo med denne kroppen overalt. Og der, for veldig mange så jo kroppen det man først ser. Så det jo naturlig at kropp blir et tema. Og I forhold til foreldre også, så det det man gjør ubevisst. Det så lett å kommentere på kropp, og særlig hvis det blir litt sånn klein stillhet, eller hvis man ikke har så mye å snakke om, så det veldig lett å begynne å snakke om kropp. Jeg har tatt meg ganske mange ganger i, og plutselig så kommenterer man noen som går over gata når man sitter I bilen. Fordi det så... Det der, og så gjør man det litt sånn automatisk uten å tenke over det, og det gjør man I mange settinger. Man gjør det kanskje foran barn, man gjør det foran ungdom, og når vi snakker med ungdom også, så gjør de det veldig ubevisst. De sier til oss at nei, nei, de snakker ikke om kropp, og de sender ikke blikk. Men så har vi opplevd å komme inn I klasserom hvor vi blir skannet opp og ned med blikket, så det noe ganske ubevisst for veldig mange. Og ungdommen selv også, I forhold til sosiale medier, så det jo det at det man eksponerer seg mye for, det begynner man automatisk å tenke at normalt. Og så det jo som du også sier, at vi jo sosiale medier. Hva det vi velger å videreformidle? For det jo sånn at når en ungdom sitter og ser på alle sine klassekammerater eller veninner som velger å fremstille seg selv og sin kropp og sitt liv på en veldig spesifikk måte, og ser at det gir umiddelbar veldig, veldig god respons. Det gir veldig god bekreftelse på at det du legger ut, det bra. Den du det bra. Og da får man et behov, kanskje, for å gjøre det samme selv også. Så man med på å videreføre fokuset på kropp, ubevisst og kanskje også bevisst. Jeg tror øvelse gjør mester. Det nødt til å øve på det å være reflektert. Ja, for det var jo kanskje ditt poeng også, Adrian, at hvorfor ikke ha litt mer fokus på kritisk tenkning og hvordan forholde seg kritisk til påstander. Helle, du hadde hånda oppe I sted. Ja. Av nysgjerrighet så lurer jeg på om det noen forskjell mellom da blir det gutter og jenter da, I deres forskning. Har du noen sånn enkelt svar på det? Er det? Ja, på hvilket type tenker du? I forhold til fokus på kropp. Ja. Det ser ut som at når vi ser på baseline-data, det de vi først og fremst har sett på nå, så det absolutt flere gutter som, som rapporterer I hvert fall å ha det bra. Det flere jenter som... rapporterer å ha forstyrret spiseadferd. Og det færre jenter som rapporterer at de fornøyd med kroppen sin. Jeg vil bare følge opp på det. For det så jeg ville bare høre om det var noen tendenser. Ja. Fordi jeg mener, og jeg sier det, høres kanskje litt klisjé ut, sier det I kjærlighet, av kjærlighet, at jeg opplever at kvinner I dag ikke gode nok til å ta vare på seg selv. Det går igjen at det vi kvinner som skal som sitter fanget I denne kroppen vår. Da. Det så synd på oss. Se på meg da. Jeg har ikke så store pupper. Altså, jeg har fantastiske pupper. De nesten ikke der. Og jeg har ikke noe behov for å vise dem frem. Hvis du går på snappen min, så ser du kroppen min. Du gjør det. Du ser meg danse. Det kan hende at du også ser en flik av rumpa mi og mer klær på. Jeg jo der. Og jeg stolt av kroppen min. Og jeg... jeg sitter her og jeg valgte å komme hit I dag fordi jeg vil faktisk ha den ene setningen frem at jeg mener at kvinner I dag bør lære seg å ta bedre vare på seg selv. Og det det jeg gjør og jeg møter jo kvinner som har fått barn først og fremst mellom 25 og 45 og det kvinner som lost. Det kvinner som fulle av unger og stress og mas og det ikke får de tatt det spist godt, ikke får de trent, ikke får de stresset ned, ikke får de meditert. Og det ikke det at de skal gjøre så mye, men det begynner med trening og kosthold, og det begynner med å sove. Og når det på plass, så går vi videre. Ok, så hva vil du nå? Hva føler du? Jeg vil komme I form. Nei, det du egentlig vil som kommer frem, jo at de vil ha det bra. Og jeg beklageligvis mener jeg at jeg møter alt for mange kvinner som ikke har det bra. Så kan vi sitte og snakke om dette temaet som vi da snakker om, men så min motivasjon igjen for å være her for å si at jeg håper at flere kvinner kan læres opp fra barn til å ta vare på seg selv. Og det handler om at nei, jeg ikke så mye inne på Instagram og ser på profiler, jeg har ikke noe behov for det. Og ja, jeg sammenligner, hvis jeg skal si på min kropp da, hvis dere lurer på hva jeg tenker om min kropp I forhold til andre kropper, det var ordet igjen,
Da gikk jeg i fella. Det var akkurat det jeg gjorde. Så tror jeg ikke jeg skal si noe, annet enn at jeg veldig glad for at den frisk og sterk og, det, og funksjonell. Jeg veldig glad i å bevege meg. Mm. Kari, du skal... Ja. Nei, jeg tilbake litt rundt til det med foreldre, skulle jeg si, og det med å snakke om kropp. Vi kommer ikke unna det. Det sånn har det alltid vært i alle tusen år, at man har vært opptatt av kropp og skjønnhet og forfengelighet. Men vi er nødt til å ha et mer bevisst forhold til disse mediene. Vi er nødt til å lære barna våre kritisk medietenkning, og det må skolen hjelpe til med. Altså i forhold til å... For det, vi skal gjerne ha stoppet de her mediene som presser så hardt, men det får vi ikke til. Men vi, hvordan vi angriper det, det er jo det som er saken, ikke sant? Å få det kritiske medieblikket. Ja, altså jeg møter også masse, har jo masse gravide følger som lege, fastlege. Og jeg også, det er jo det, når man er nybakt mor, og du sover lite, og du gjør sånne ting, så er det jo viktig å bygge dem opp på de primære tingene. Mange er jo sliten, men jeg tenker vi må bare ikke gå inn i fella og at det er på en måte at du skal inn i den drømmekroppen etter 6 uker eller 2 måneder eller sånne ting. For det er jo også... Men jeg tror egentlig ikke kvinner er ute til drømmekroppen. Jeg tror egentlig ikke det handler om sommerkroppen. Det handler om å ha det bra. Sånn at de kvinnene som kommer til meg... Ja, det er veldig sjelden at noen kommer og sier gi meg sommerkroppen. Jeg har ikke de. Men de vil komme seg på beina. De vil kunne ta vare på seg selv og føle seg bra. Og ja, i det så ligger det å trene. Ja, de fleste... Det er for viktig, tenker jeg da, som ganske erfaren innenfor det å ha, følge opp varselkvinner, det er å realitetsorientere dem på at det tar tid. Og det er søvnløshet og kroppen disse her og der, og det er greit. Liksom, man er sunn for det om kroppen disse et år også, eller mer. Eller, så liksom... ja, så det viktige hva er det man kaller det å komme tilbake til kroppen sin, og det er mye sånne myter, mye sånn press på dem også. Så det er viktig å... Nei, det er gråsoner, tenker jeg. Hva er det vi formidler? Mm. Kette? Litt sånn, ikke helt relatert til, men det er i forhold til det Kristine sa, i forhold til gutter og jenter, om det er noen forskjell. Og det har vært veldig mye fokus på at jenter de har det så innmari fælt, og det er nok en del utfordringer med det å være jente i det å akseptere seg selv og ta vare på seg selv, men så må vi ikke glemme guttene oppi der også, og de har lenge vært veldig underprioritert, og det ser vi også i de vi har med prosjektet, og de ungdommene som vi møter og snakker med, at det er mange gutter som er opptatt av det å skulle få en viss kropp. Og så ser man det at mange, mange unge gutter, det tar tid før de vokser, før de blir bredere, og før de har evne til å bygge noe særlig muskelmasse. Og veldig mange som vi har med i prosjektet, de rapporterer at det er veldig viktig. Det å skulle bli større, det å bli sterkere, det å bli maskulin. Og i forhold til årsaker til trening, hvorfor velger de å være i bevegelse, hvorfor velger de å trene, så er det veldig mange som rapporterer at det å bli større, det å få mer muskelmasse, og ønske om å bli større, er veldig, veldig stort og er veldig høyt. Og så vet jeg at mange gutter i den aldersgruppen der, de har ikke muligheten, ikke sant, for å kunne bli så store som de ønsker, og bli så store som de idealene de har. Så det er viktig å fokusere på guttene oppi det her også. Det handler ikke bare om jenter. Og det er jo interessant det med at vi nå kanskje etter hvert får et litt mer realistisk bilde på hvor mange gutter er det som faktisk opplever dette stresset, eller presset, eller forstyrrede forholdet til kropp og mat og trening. Fordi nå utvikles det i større grad måleinstrumenter som faktisk klarer å fange opp guttenes holdninger til ting. Fordi tidligere så har forskningen fokusert på jenter, og da har også målemetodene vært utviklet for å fange opp symptomer hos kvinner og hos jenter. Og det er forskjell på gutter og jenter, og det er forskjell på menn og kvinner. Og for å faktisk fange opp realiteten, så er man nødt til å spisse disse måleinstrumentene mot det kjønnet man faktisk tester, da. Mm. Men jeg synes det er viktig, det poenget du kommer med, det her med at vi har lyst til at barn og unge og voksne faktisk kommer dit, at det er den grunnen de har for å begynne å spise smart, og trene eller være i aktivitet, det er fordi de har lyst til å ta vare på kroppen sin. Og jeg tror at det er noen som kanskje anser denne diskusjonen her som at ja, nå kan vi på en måte ikke tørre å snakke om trening, og vi kan ikke tørre å snakke om kosthold, for da blir det slankehysteri og så videre. Det er litt viktig å klare å komme dit, at vi får
budskapet frem, at vi kan tørre å snakke om at man kan ta vare på kroppen sin, og at det fremdeles bra for den mentale helsen. Vi kan snakke om trening, vi kan snakke om fysisk aktivitet, vi kan snakke om om kosthold, rett og slett for å fremme helse og ha det bra, da. Men det innebærer også at vi som fagpersoner nødt til å kjempe for å få den vinklingen frem i media. For det ikke den som trumfer informasjonsbildet nå. Det utseende som selger, og det utseendemålet som dessverre etablerer seg hos for mange. Det ikke noe gærent med å synes det kjempedeilig å trene mye, og det ikke noe gærent i det å skulle spise smart regelmessig. Men hensikten og målet burde være noe annet enn at kroppen skal se bra ut. Fordi vi vet at dersom det utseende som målet, så vil ikke den helserelaterte adferden vedvare. Målet å ta vare på seg selv og ha det bra, så det mye større sjanse for at man faktisk fortsetter å leve smart. Så vi må prøve å komme videre i den debatten om hva som får lov til å presenteres i media, sånn at det det fokuset som kommer frem, og at det det fokuset som kanskje flere får, sånn at når de spør om hjelp, så er det målet de har, da. Det å ha det bra med seg selv. Adrian, tror du det mulig å snakke om kropp og helse uten at det føles som et kroppsfokus? Det må jo, altså, vi kan ikke kaste ungen ut med badevannet her. Vi kan ikke sensurere oss til et samfunn som bra for alle. Da må vi opprette en type kommuniststat, da, hvor vi begynner å blokkere Instagram og Facebook. Det noe med det bullshit-filtret jeg snakket om, og klare å filtrere det som nyttig for deg, det som ikke det. Men så vil jeg litt tilbake til det som jeg synes det interessant at dere har tatt inn den intervensjonen med det her med å si noe positivt om seg selv. Og da vil jeg bare få lov til å si at jeg drittlei av å høre at jeg bra nok. Og det høres kanskje overraskende ut, men det har vært trenden på psykisk helsefeltet i mange år nå, at motreaksjonen til at vi har en stadig økende befolkning, særlig barn og unge som rapporterer mer om opplevd dårligere psykisk helse, så på en måte reaksjonen på det å si ja, men du bra nok. Og så kommer alle disse self-affirmation-greiene, altså selvbekreftelse, at man skal stå og se seg selv i speilet om morgenen og si jeg verdt å bli elsket, og jeg bra nok, og alt mulig sånn. Og det virker for friske folk. Så har jo forskning som antyder at det skadelig det for mennesker som sliter. Og det en god grunn til det, og det jo at for meg som har gått på trynet flere ganger enn jeg kan telle, så tror jeg ikke på det. Og det noe med å... Jeg opplever at vi i stadig større grad blir så redd for negative følelser at vi bare skal dytte det vekk. Vi klarer ikke å akseptere at vi har negative følelser. Og nå i det siste så har det vært en selvmordsbølgen i Trondheim og Lillehammer, og det helt for jævlig å stå og se på, føler jeg. Men vi har en brosjyre som heter Hvordan snakke om selvmord, og der, hvis jeg skal ta ut den viktigste tingen fra det, som også gyldig på dette feltet her, så det et tips til hvordan du svarer et menneske som sier at de opplever seg selv som verdiløs. Og tipset der ikke si nei, det du ikke. Men spør hvor lenge de har hatt det sånn. Fordi hvis jeg sier til noen at jeg føler meg verdiløs, eller jeg ikke verdt noen ting, eller på en måte at man har et dårlig kroppsbilde, og man blir møtt med at nei, det du ikke, så det eneste du oppnår at vedkommende ikke bare føler seg sånn, for det fortsetter å gjøre, men de føler seg dum i tillegg. Og så har man effektivt bare lukket døra for den samtalen. Vi nødt til å tørre å snakke om at livet faktisk suger innimellom, uten å nødvendigvis sette et stempel at det sykt eller feil eller noe sånt. Vi nødt til å klare å inkludere negative følelser som en del av livet vårt. Hvis ikke, så kan vi bare til å falle ute, gå fra den ene grøften til den andre, så kan alle ikke gjerne begynne å ruse seg, fordi da har vi det fint hele gjengen. Ja, du skal få svare på det. Det jo, for dere har jo det som en del av prosjektet deres også, en del disse sånne self-affirmations eller sånne selvinstruksjoner. Hva tenker dere om det Adrian sier? Jeg tenker at det du sier immer viktig, det her med å kunne faktisk anerkjenne at en del av å være menneske det å ha
bølger. Man kan ikke ha det perfekt hele tiden. Det er kanskje mer sykt, holdt jeg på å si, enn å av og til ikke ha det helt bra. Og det å skulle snakke til en veldig stor mengde mennesker innebærer at man snakker til personer som har ulike utfordringer. Og det er jo det som blir litt av problematikken når man skal kommunisere gjennom media, sosiale medier, til store folkemasser. Nettopp det at man får ikke spisset, ikke sant, informasjonen til akkurat den som trenger det der og da. Og det er det som er litt viktig både i forhold til trening, fysisk aktivitet, kosthold, mental helse, at vi er nødt til å på en måte anerkjenne at når man har sånne type store budskap, så får man ikke spisset det ned til de enkeltindividene som kanskje trenger et annet budskap. For det er jo ikke nødvendigvis sånn at personer som sliter med overvekt og fedme trenger samme budskap som de som kanskje må øve seg på å spise mer. Ikke sant? Så det er komplisert. Men man ser jo at den forskningen som er gjort på kroppsbildeintervensjoner ser ut til å ha mest effekt der de faktisk har brukt det man kaller for media literacy, hvor man øver barn og unge og voksne på å bli mer kritiske. Og dette med å faktisk øve seg på å godta eller finne gode sider ved seg selv, det er effektivt. Men det handler ikke da nødvendigvis om å gjøre dette på en klinisk populasjon, men det handler om å gjøre det på de som er friske med eventuelle symptomer, da. Så det er helt avhengig av hvem man snakker til. Det får nesten bli siste ordet. 45 minutter var overraskende nok ikke lenge nok til å bli helt ferdig med prat om kropp og hvordan vi påvirkes av snakk om kropp. Jeg vil takke panelet her. Vi har noen gaver til dere, og de gavene er bare for å få si ordet enda flere ganger. Alle utenom Kari får boka til Kari, som heter Kroppsklemma. Kari, du får masse sjokolade i stedet for, som en erstatning. Jeg kom fra Island i går, legekongress, og der har de sjokolade som heter Kropp. Og de er en variant med karamell som heter Megakropp. Så den tok meg ut. Hvordan skal man tolke det? Er det forbundet med kalorienholdet? Det var litt sånn i skjebnens ironi. Her. Adrian, vær så god. Det her er deres verk. Vær så god. Hyggelig. Vær så god. Takk for innsatsen. Og så var det Megakroppen til deg. Jeg kan jo bare oppfordre alle til å følge med på disse stemmene. De er å finne på sosiale medier også. Kanskje fine stemmer å følge der. Nå, til å runde av denne seansen, så skal vi få opp skribent Lene Vikander, som var en av de aller første som kastet seg inn i vår kampanje med, som hun selv sier, å poste bilder av både halv pupp og sideflesk med tilbehør. Det høres jo nesten ut som en matterett, gjør det ikke det? Senere så har hun snakket om sommerkroppen både i Dagsrevyen og podcaster og på NRK Ytring. Hun skal nå få æren av å kosere litt for oss og avslutte dette seminaret. Vær så god. Takk, takk. Kossere og kossereproblem, jo da, jeg skal det. Men jeg skal egentlig lese et utdrag fra en kronikk som jeg skrev. Og som endte med at jeg måtte på Dagsrevyen, lørdagsrevyen faktisk, sånn her spesial, du vet det der koseinnslaget midt i badedrakt, sammen med en av de strammeste gutta fra Paradise Hotel. Here goes. Etter kreftbehandling med en rekke senskader, så veier jeg nesten 100 kilo, har bare halvannen pupp, store arr, smerter i korsryggen og nevropati i begge beina, som gjør at jeg går litt sånn som en drektig ku. Legger jeg meg ned på stranda, så må jeg enten ha hjelp til å komme meg opp,
eller gjennomføre et ekstremt ugrasiøst rituale som liksom begynner på alle fire, og så opp. Det er ikke et vakkert syn. Men jeg har fortsatt en kropp. Og nå er det sommer, så da har jeg en sommerkropp. Men dessverre så er ikke den populære hashtaggen sommerkroppen enig med meg i det. Sommerkroppen har tatt helt av på Instagram og i andre sosiale medier de siste par årene. Lekre bilder av muskuløse og veldreide folk som trener, viser seg frem i badetøy og ettersittende klær, mens de spiser kalorifattig mat. Vi lever i en kultur der det å kunne ta seg ut og ligne mest mulig på det rådende skjønnhetsidealet blir ansett for å være en prestasjon i seg selv. Er du synlig funksjonshemmet? Mangler du en arm, et bein, en pupp, har psoriasis, eksem, synlige arr, sitter i rullestol, har du for mye hårvekst, er for tynn eller for feit, så passer du ikke inn i sommerkroppen 2017. Da får du ikke være med. Da holdes du utenfor av sosiale kontrollmekanismer som klart og tydelig forteller deg at kroppen din, den må du ikke vise frem. Den skal du ikke være stolt av. Den må du gjemme bort. Den har ikke prestert godt nok. Men er det noen kropper som virkelig har prestert, så er det vel de funksjonshemma kroppene, de kreftbehandla kroppene, de skada kroppene og alle kroppene som viser at de har levd og lever et liv. Så jeg har posta, som han sa, bilder av både halv pupp og sideflesk med tilbehør. Ikke fordi at jeg syns det er finere eller bedre enn andres kropper, men fordi det er min kropp. En kropp som har holdt ut med kreft, cellegift, stråling og senskader. Som fortsatt lever og bærer meg rundt så godt den kan. Og i sommer skal den selvfølgelig bære meg rundt på stranda i badedrakt så mye den orker. Jeg har tagget kroppen min med sommerkroppen 2017 fordi de fleste av oss har vært der. Tenkt at bare jeg får slanka meg noen kilo, så blir alt så mye bedre. Bare jeg hadde sett annerledes ut, ville jeg vært lykkelig. Bare andre hadde syntes jeg var fin nok, slank nok, pen nok, deilig nok. Det er nok. Å leve livet på vent under pisken av sosial kontroll begrenser bare deg selv og din egen livskvalitet. Ingen andres. Lever man livet på vent, risikerer man å gå glipp av hele greia. Man kan jo spørre seg hvor mange du tror som har ligget på dødsleiet og tenkt tilbake på livets somre. Og først og fremst huska hvor stramme de så ut i badebuksa, eller hvor yppige de var i bikini. Eller hvor mange som har skullet dø og tenkte at ja, ja, jeg fikk jo aldri bada og kost meg i sola og nytt sommervær og sånn, men jeg viste i det minste ikke frem den uperfekte kroppen min til noen. Jeg tror svaret gir seg selv, det er ikke en kjeft. God sommer! Bruker den til sånn, siden det bare er halv pupp, så er det fint å holde. Det er et fast triks. Ja. Her fra en puppeløs. Ja. Boka til deg også. Takk for veldig fint. Det syns du kan kalle det kåseri? Ja, ja, det er jo ja, da, det. Med mening. NRK Radio, så ja, ja. Får jo som kåseri. Ja. Det var, hvis det var på P1, så er det innover. Ja. Får jeg av meg denne her da, uten å legge igjen brillene? Ja, da er vi ved veis ende. Vi bare takker alle sammen for å komme. Så er det jo bare å følge med videre på hva vi bedriver her i Ekstrastiftelsen. Det dukker opp arrangementet stadig vekk. Vi har et forskningsseminar i den 17. oktober som skal omhandle samhandling. Så det får dere mer informasjon om hvis dere signer opp på nyhetsbrevet vårt. Tusen takk for oss.